så får vi se da. Det var en tøff jobb Nikolaj Jakobsen med å ta ut de som skal måle fra starten i hvert fall. Ja, Kuzmanovic, en av de 2002-modellene som sto mot... De pleier jo alltid å levere, men Lauge da har litt press på seg. Ja, så er det jo da internasjonal uke nå. Setter opp... Beste de har. Skal vi se da, Sidrich kan prege den kampen her mer enn han greide matchen mot... det synes jeg. Ja, det må de være. Og så har vi pratet da om Lauge som får sjansen. Gitzel som med fra start. Hjemme sitter jo da Niklas Landin skal bli inn. På teknisk feil av Sidrich. Lauge slipper til Gitzel. Her var det trangt. Arnolsen Lauge. Vi kan grave ganske langt ned på feed. Før det går tom for kantspillere. Ingen der. Gjør du en feil, så er danskere over deg med en gang. Og ja, Emil Nilsen. Så Staric klager litt. Skal gjøre et bytte, Dio da. Sindrich kommer inn her for Marko Mamic, som gjør forsvarsjobb. Fin bevegelse. Kinovic på linje. Så kommer Mandic med en redning også. Seg inn foran Sandstrup, holder den ballen borte. Spiller i Leipzig da med Christian Sæverås. Mandic får opp hendene på den fra Arnolsen. Denne redningen til Mandic også. Arnolsen drar på seg, en til Sandstrup da. Får ikke helt tak på den ballen. Den er for spiss for vinden ute på kanten nå. Reglene blir tøy litt, for reglene er ganske klar. Du kan ikke trampe litt heller, sånn at så det er jo ganske absolutte ting. Der ja, det er en brøyt. Jeg synes Emil Jakobsen faller veldig lett, og så faller han jo inn i feltet, så det gjør at... Høyrebekk som har gått til to fulle kamper, står over denne. Jeg satser, faller ned. Ja. Narcino. Zivovic får den. Kommer ut igjen. Gravarts. Det er en god mulighet. Ja, fantastisk et overtalsspill av kroatene. Zagreb-spilleren får dyttet inn det. Det er strålende. Eller heldigvis for håndballen. Da ser vi da Pytik med farta i fintene. Treffpunktet stemte ikke helt. 2002-modell, han som står i målet der også. Vi kan ha noe Mandic. Emil Nilsen har vel markert seg i bøtter og spann allerede. Ja. Dømmer angrepsfeil på den. Ja vel. Så blir det skrittfeil der. Der er jo Gitzel... Her er jo Gitzel allerede halvveis i Kroatia. God redning. Ja, på tuppen på den fra Sidrich. Så går det lynrast andre veien. Ja, så går det lynrast andre veien. Ja, lekker avslutning av Emil Jakobsen. Altså, nei, bakken, det går så fort. Gjør det. Nummer 40. Roter bort den. God passning. Ja, fantastisk. Slår den over, Gitzel, til Emil Jakobsen. Ja, de må inn og utfordre mer. Stå bare for langt unna, gjør ikke ferdig jobben. Emil Arnolsen slipper den til Gitzel, og da er... Ja, de er flinke til å slippe den ballen og hjelpe hverandre. Emil Nilsen står, plukker dette her hele. Han handler om å stå igjennom den her da. Jobber inn hver eneste igjen. Forsvarsspilleren til danskene. Ikke målet. En av de yngre kroatene. Får slått den via feiligere ut. Matej Mandic.
Mats Mensa Larsen inne her også. Ut til... Han blir jo felt der. Eller straffe, like rett å ta det. Ja, sterk prestasjon. Ja, god scoring av Emil Jakobsen. Ti og et halvt minutt siden de scoret mål nummer fem. Ja. Da var det jevnspilt. Nå er det 11-5. Pytlik, Gitzel. Også ut til Jakobsen. Nei. Så er det jo så stor fart, og er såpass inne og truer at du får opp til å dra på deg oppmerksomhet også. Åh, så blir det skrittfeil. Blåses det mot... Karasic, nytt frikast. Det er jo sjeldent på en måte i en toppkamp her at det går jo også. Ja, det er et skjerpet dansk korsvar. De står de er gode i duellspillet. Åh, Kjelsespill. Skoleeksempel på forsvarsspill. Kristoffen spiller han kommer innover. Bare gir den videre. Med formbevegelse igjen, så blir du i midten, Bauer. Og så kommer du på krysset andre gang også. Høyre kant. Men at Kirkeløkke har fått såpass mye erfaring der nå, at han... kan stå der, og at Hoxer opp. Hvor er det minst belastning? Hvem trenger hvile? Vi kan ta opp med gjøreferdig i Norge. Det er menneskelig det, men det er jo proft da, å holde igjen litt. Det er jo Håvard Kleven og Lars Gjørum, norske dommerparret. De skal jo til OL, de også. Ja, vel fort. Eldre som har vært med lenge, og på mange medaljer med danskene, som ikke er sikre. Nesten ulykke. Vi har nevnt det her. Lauge, Mensa Larsen, Mikkel Hansen, Henrik Mølgaard. Og så den lange. Bang inn. Så. Emil Nilsen, en del av årsaken. 10 redninger. Et mål også. Det har vært et dansk lag som har vært bedre i absolutt alle spillets faser. Veteranene Dovnjak og Sindrir. Emil Nilsen starter for Emil Nilsen. Ok, OL-kvaliken hadde bra med skåringer igjen, men... Mats Mensa Larsen også, en av veteranene da, som kjøper desperat for å få en OL-plass. Det er et flott angrep. Blir tatt inne på linja der, Narcinovic. Er det noe gærent med ballen? Det er det. Sikkert nå... Det er lettere å se. Det er lettere å se den der ballen på det blå underlaget. Strål og ball. Ja, det er... Ballen så hadde vi ikke sett den med Pell. Det er helt korrekt. Tett de er på hverandre. Stor fart det gjøres med mål. Nå er det en ny vin, de som har slått gjennom i to siste VM-ene. En nok et fint innspill til... Nå er det strål i første gang. 6 skåringer på 7 forsøk. Platene med en adressen på skuddet. Laritza, den er ikke god nok. Til han treffer Filip Ivic, veteran som har kommet inn i målet. Rett og slett litt vondt å se på dette kroatiske laget. Ja, Dovnjak da, med et fint innspill. Han får. Dovnjak da, med et fint innspill. Han får inn til linja. 2 skåringer nå av Narcinovic, som skaper en straffe. Mange spillere som skal ut i sesongavslutninger og mer annet, så det er vel kanskje en del av årsaken. Pytlik. Og der er det kroatene som straffer danskene etter feil. Så Staric. Så må du se, om du skal. Anden gang spiller vi nøjagtigt det samme igen, Berghold. Og så når du får den, så kommer Berghold i løb ind under, se om vi kan finde Berghold, eller gå den vej under det, ikke? Så 2 gange rundgang. Bråsom at noen er våkne da. Først og fremst så er det en venstre kant.
som gjerne da skal begynne å løpe alt for preg. Hadde jo en plan der for hvem som skal ut, og det er jo ingen tvil om at målvakten skal inn. Det var jo det Dagur Sigurdsson pratet om i timeouten, men der gikk det feil. Bergholt rett til. Strålende redning. Tredje redningen til Ivic. Mye bedre nå enn det var når vi så det på torsdag. Sipic da, den andre linjespilleren. Kroatens mann i Lusser. Det er nesten en Oscar Wien. Det er så tilskuere. Men noe bedre angrepsmessig. Han var vel en første da til Mandic. Det var det. I motsetning til torsdag, så spiller de seg til gode muligheter fra 6 meter. Tar ut målvakten for å ha 6 på banen. 6 utespillere. Mål nummer 3 i første omgang, og så den fjerde nå i andre omgang da. Doble antall landslagsskåringer. Det er ordentlig stygt. Fine avslutninger, godt plassert også. Det er vel greit det der, er det ikke det? Det synes jeg. Posisjonen er jo om fot. Står med stang hjemme, bortsett fra Sipic står på linja. Kommet inn på venstrekanten, også Jelinic. Andre segerkanten. Et utspill også av Lukas Idrić. Spiller den ut. Bygger på Skavien. Ikke Sostarić, men Gidzi, men for all del. Den er fin, den, Sostarić. Nå har jeg hatt to strålende nå, men det er klart han er jo oppe under Emil Jakobsen nå. Ja, det er ikke noe å lure på. Det var 9, da. Jakobsen. Forsøk. Ja, den ene bommen sånn, på tampen av den første omgangen. Oppe i to siffra. Treffer i ansiktet før han kaster den videre. Nå setter seg da. Sinovic. Norge går. Prøver seg litt nå. Gidsel ned sist. Hall sist. Dette er Simon Hall. Kompis, ja. Dette er litt for Emil Jakobsen. Verdens beste kompis også, ikke bare verdens beste håndballspiller. Nei, det er 11 minutter igjen da. Spiller litt 7-6. Kan bli noen kontringsmuligheter på danske, det tror... Jeg så Emil Jakobsen smile. Ja, han gjør det. Det er bra. Når du har den danske rekorden, så er du trener og kan styre det hele fra benken. Det er deilig. Det er deilig. Flott det. Ja, luring Nikolaj Jakobsen i siden. Vi står opp, men... Emil Nilsen står der, og så... Gjør 32-16 før den reduseringen der til kroatene. Det er klart, det er jo som du nevnte tidligere, Bent, det påvirker jo litt av de spillerne der med Henrik. Rasic løper igjennom. Ikke mål, men en straffe som kan bli mål. Mikkel Møller Løkvist tidlig nå da. Møller er jo der, og så kommer da Arnoldsen og den gjengen opp, så det er jo et batteri av bakspillere også. En av de som bommet for det polske storlaget. Ja, det er fint. Min å sveve gjennom det danske forsvaret.
Tendens noen små og store gleder. Men ja, Arne også kommer seg på beina igjen. Starter å tutte Norge. Snide står imot og greier å holde han unna målet. Theo Maras. Kjører andre rekke. Har et godt skuddrepertoar. Passiv kommer opp, har ikke all verdens tid. Ah, så tar han den luringen der. Underarmen fra Emil Madsen, smetter forbi Alcott. Han har tid til pause. Og Visterov får ikke inn det. Løkvist, holdt det. Unggutten kastet inn der, gratuleres. Først Nikland Ladin hadde skade, og Kevin Møller måtte hjem. Så kom Løkvist inn, og to. Så skal vi straks i gang, når vi dukker opp på hovedkanalen.